Velkommen til en ny reisevlogg her fra Tromsø. Nå sitter vi på en kafé i Tromsø. Og venter på at vi skal gå ombord på en seilbåt. Fordi denne videoen er i samarbeid med Seil Norge. Og vi skal på en ukes ekspedisjon og dykke med fridykker med spekkhoggere. Og så har vi faktisk vært her før en gang for å dykke med spekkhoggere, men da hadde ikke spekkhoggerne lyst til å dykke med oss. Så denne gangen så bare krysser vi fingrene. Ja, dette er bare en sjukt stor drøm for oss. Ok, nå er vi kommet til båten vår. Her er Valiente, som vi skal seile med Seil Norge. Så er det masse som vi må øyeblikke inn med kamera, men her ser du i hvert fall hele båten. Han er ganske stor. Så nå skal vi bare seile i 2 timer og ankre opp i natt en plass, og nå kommer det masse snø. Ja. Så snakker vi egentlig mer med dere i morgen. Ha det! Hver vinter kommer spekkhoggerne helt opp til Nord-Norge. De kommer ikke for oss, de kommer for silda. Når vinteren kommer, samler silda seg i de kalde fjordene i Nord-Norge, og spekkhoggerne følger etter. Dette er grunnen for at folk fra hele verden reiser her til for å oppleve akkurat dette. I flere år har jeg og Lars drømt om å svømme ansikt til ansikt med disse enorme rovdyra, og man kan ikke tro at vi faktisk er her for å gjøre dette nå. Og nei, vi er ikke mat eller bytte for spekkhoggerne, vi er kun gjester i deres verden. Så lyse. Ja, nydelig. Blir du forelsket i seilelivet? Ja. Ja. Du da? Jeg blir veldig forelsket i seilelivet. Selv om jeg ikke kan seile. Wake, hear the birds and see the sun. You consumption for the body as well, so you can hold your breath for longer if you're able to stay calm. Klar? Ja, veldig. Ja, men jeg snakket om dykking og sikkerhet om spekkhoggerne. Så i dag skal vi ha et testdykk, bare for å se hvordan alle folkene er i vannet og sånt. Det er meget. Ja. Hopp med. Håper vi. Fan, 3 stykker på ratten. Ja, Patrick. Nu ska du ner och finna kakaobollar till oss. Okej. Ja. It's like so hard to turn up. You don't have this in Hong Kong? No. Looks delicious. Jared. Looks good. Yep. There's some. Etter dagens iskalde testdykk la vi båten til kai på Skjervøy, og vi var så heldige så akkurat ankom i tide til et åpent foredrag av The Norwegian Orca Survey. Og de hadde så masse spennende informasjon som vi fikk lære om før vi fikk dykke med spekkhoggerne, så var veldig lærerikt. Just visual, so for some have very beautiful patterns. Most of them 753 in a catalog. You done it. So I need to get rid of. We got away this part and also the intestines, which is sitting on the other side of it. You're a fan of it has this boaty thing. Okay. It's good. Really good. Det er ikke du som skal smake. The Norwegian tasting. Norwegian cheese. It's good. Oh. Yeah, it's nice. Oh! It was so much better. Just do it us? Ja. Yeah. I don't normally get the whale meat for the rest of the park. So which safaris you have it cut in a non-book safaris? Alright. Ja,
godt, men jeg tok ikke noe på den. Black Party can eat it as well. God morgen. God morgen. Nå sitter vi her og prøver å mote oss opp til å ta på oss våtdrakt. -2 grader. Klokka 8 om morgenen. Meg og Lars var våken typ på 7 og lagde frokost til alle. Så nå skal vi ta på oss våtdraktene for å sitte klare i våtdraktene i flere timer tilfelle vi ser spekkhoggarene. Og dette er drømmen vår, men det er bare så jævlig kaldt. Så det blir sjukt gøy hvis vi ser spekkhoggarene, og så blir det litt mindre gøy hvis vi ikke ser det i dag. Vi ser det i dag, det gjør vi. Men selvfølgelig ser vi det. Ja. Det koker ut i havet. Den koker vi. Jeg tror jeg fikk sjokk dagen før av hvor kaldt det faktisk var å dykke her oppe. Og det var derfor vi var litt negative når vi våknet opp i dag, fordi vi visste at vi skulle ta på oss en muligens frossen våtdrakt. Men når du ser at spekkhoggarene er rundt deg, så bare glemmer du helt hvor kaldt det egentlig er. Så her er vi på vei til en annen fjord for å se om spekkhoggarene har lyst til å svømme med oss der. Klar? Er du klar? Yes. Martin, er du klar? Klar. Ja. Og Lars, nå er de her. Rett der. Fryser. Sydenstemning. Er det sydenstemning? Ja, deilig. Jeg fryser litt mer. Ready? Ready! Etter å ha ligget ute i sjøen som føltes ut som flere timer, gjorde vi retreat til båten og tenkte det ikke kunne bli bedre enn dette. Så feil kunne vi altså ta når vi så hva som ventet oss på dette siste dykket. That was the best one. Oh wow, we won. Oh, wow, you were. We won. Oh, wow, wow. Oh wow, we are. God morgen. Sitter jeg med internettkaféen, som man kaller dette hjørnet. Her er det eneste plassen du får internett gjennom vinduet, faktisk. Det er kjempefint vær i dag. Nei, jeg vil ikke åpne, det blir kaldt. Ja. Men det blir en rolig morgen da. Det blir jo helt stille på sjøen. Ja, det er det. Men det er sikkert vind der ute. Men vi har faktisk sovet godt. Vi kunne fått et par timer til. 9 timer søvn? Ja. Nei.
Jeg tror det blir bra i dag, hvis det er så rolig. Ja. Det er nesten det skal snø, men og det snør nå. Er det fugler? Ja. Ja. Snø, da kan det være litt... De har vinger, og så kan de fly. Og i går hadde vi den sykeste dagen med spekkhoggerne. Altså sykeste opplevelsen vi har hatt i hele vårt liv. Vi filmet ikke så mye i går kveld, fordi det tar litt tid å ta kamera ut av kamerahuset. Og så var vi iskalde. Vi satt i båten, eller med våttrekk på, i mange timer i går. I minusgrader og vind. Ja, i minusgrader og vind. Men det var bare... Ja, jeg grein i hele går når vi var ute i sjøen, og det er ikke ofte... Altså, vi har gjort masse kult i havet, men det er ikke ofte jeg griner, hulkgriner. Dere kan til og med høre det på videoene. Den første nyfødte spekkhoggeren som er blitt observert, den var i den flokken som jeg svømte med. Han ble født 2. november, og i dag er det 6. Ja, så da skal vi svømme med spekkhoggere i dag også. Forholdene er litt sånn så foggy, meldt masse vind. Nå ser jeg det snør også. Så får se. Men fy faen for en opplevelse. Nå er det snart frokost. Ja. Det er litt kaldt jeg også. Fryser ikke. Tar du føttene mine da? Nå var vi ute og skulle sammen med Orca, men abort min mission fordi kapteinen kunne ikke se. Se oss. Se oss, ja. Og så kom det en fiskebåt i vår retning. Ja, så det var litt dritt. Ja. Men det snør da. Det snør, og det er faktisk veldig fint, selv om det var snør. He needs to learn how to swim. Etter et ærlig forsøk måtte vi gi oss for dagen, og vi alle hoppet full fart ut av drakten og rett i dusjen. Jeg fikk ikke før tatt på meg strikkegenseren igjen, før stormen var vekke og spekkhoggerne var på plass igjen, så da var det bare til å kle på seg den iskalde drakten og hoppe uti.
the good times just begun. Jeg har bare så sykt lyst til å fortelle om den sykeste opplevelsen vi hadde nå med spekkhoggerne. Og det var først at vi hoppet ut i full storm, der snøet blåste. Og da måtte vi dele oss opp i grupper, så var jeg og Lars på gruppe nummer 1 og hoppet uti. Og så vi en og to orka. Så måtte vi inn igjen fordi at kapteinen på båten sa abort mission. Og da var vi så kalde og leie, og så gikk jeg i dusjen, og dusja varm, hadde akkurat tatt på meg genseren og ja, gredd håret. Og da var det helt stille ute. Stormen var forbi, det var helt sånn glassy conditions. Og så bare, fader, nå kan vi egentlig hoppe ut igjen. Og da hadde alle dusja, utenom Lars da. Så jeg hadde holdt drakten på og bare satt og chillet litt. Han slapp da. Så da tok vi på oss den iskalde drakten, hoppet uti og svømte med spekkhoggerne, jeg vet ikke, time. Mer mindre. De jakta på herring, og de samlet, altså det var spekkhoggere overalt. De kom bak oss, opp, og så plutselig kom det en stor sånn baitball med herring. Og det var bare sånn, jeg var nødt til å se på en dokumentar, eller en film i National Geographic. Jeg har ingen ord annet enn at det var helt sinnssykt. Slutten så måtte vi gå tilbake igjen til båten, fordi at det kom så mye fugler, og herringen bare hoppet ut av vattnet opp på oss. Og da blir det litt sånn, ok, vi må ut av vattnet, passe på at orkene ikke blir irritert på oss. Så nå skal vi spise lunsj, eller veldig sen lunsj, og bare slappe av på båten resten av dagen. Og så prøvde jeg å hive dronen opp, og det skal jeg aldri gjøre igjen mens vi kjører båt, fordi at han ville ikke lande, fordi at alle stenger og seil og så står i veien, da ville ikke dronen fyke. Men heldigvis, Petter, co-skipper, han fikk akkurat tak i han, så jeg mistet heldigvis ikke den i sjøen. Syk dag, herregud, i dag også. Ikke oppi her unna. Spekkhogger, herring. Spekkhogger som har tatt sardiner, og så nå skal vi lage sashimi ut av det. Det blir bra. Det er første gang i verden. Ja, faktisk. Wipe the sleep from your eyes. Quit dreaming now, the sun is on the rise. And by the end of the day, this dusty room will be 1,000 miles away. Hva lager du nå? Hva lager vi? Nå lager vi pasta med røkelaks og fløte. Våre store lager mat i dag, middag. Ja, nå var det bare stor. Men det var fint. Og Lars har lagd ceviche av silden som orkan har slappet med halen sin. Så spekkhoggerne har slått i helt. Ja, de forstår engelsk. I dag våkna vi til snø, vind, bølge og tåke, så vi prøvde å seile til en plass der vi kanskje kunne være heldige med forholdene. Men i dag ble en sånn dag der værgudene ikke ville lytte, så da ble det ingen spekkhogger på oss. Men vi var så heldige og fikk se mange humpbacks svømme rundt båten, så litt flaks hadde vi vel kanskje. Det har vært med å jobbe opp det oppsettet som flyene har, og så har vi Nå prøver vi å rope på spekkhoggerne. De må komme bort. De gjør alt. Men de er sikkert redd for å få feber av meg. De er redd for å få feber. There's something going on. Okay, everybody needs to be careful now. Juha! Come close.
Når vi hoppet ut i havet, kjente jeg på en stemning av at her er det noe på gang. Og jeg klarte ikke helt å forklare hva det var, og jeg sa til de andre at her må vi være forsiktige, her er det noe som skjer. Jeg kunne også merke på spekkhoggerne at de oppførte seg litt annerledes i forhold til hvordan vi har opplevd de før. Og her kan du se hva som var greia. Tenk at vi på aller siste dag fikk dykke med knølkval, spekkhogger og se nordlys på vei tilbake til Tromsø. Dette har vært en tur jeg og Lars kommer til å huske resten av livet, og jeg tror faktisk dette er en av favoritturene vi noen gang har hatt. Og helt til slutt vil jeg bare si tusen takk til alle som var ombord, og tusen takk til Sail Norge. Dette er det sjukeste eventyret vi har vært med på.